Da er vi her. Der den norske delen av E6-en starter. Bort på Svinesundbrua der. Og da skal vi også starte her nede på Svinesund. Kjøre gjennom Østfold, vi skal passere Oslo, gjennom hele Gudbrandsdalen. Trøndelag skal vi, Trondheim selvfølgelig. Vi har Nordland, store deler av Nord-Norge, Troms, Finnmark. Og så stopper vi helt opp på, skal vi se, der er Kirkenes, som grenser til Russland. Men for at vi skal få litt sånn ordentlig start her, så tenkte jeg at vi skulle kjøre over den gamle Svinesundbrua, gjennom Sverige, og komme over brua sånn, så vi får en riktig start. Og når vi først er i Sverige, så må vi jo ha med oss de fire B-ene. Bacon. Brus. Biff. Og mer bacon. Da nærmer vi oss midten av brua. 3, 2, 1. Der er vi i gang! Dette er jo fantastisk. Vi er i gang med turen på E6. Vi har full tank, og vi har 2672 kilometer med nypolert asfalt foran oss. Humøret er på topp. Dette kan bli bra. Da ble vi faktisk stoppet og tatt det an, og vi har kjørt 200 meter.